Nei, jeg skjønte ikke helt hva jeg gjorde der. Om jeg tar deg, så sa høna ba, ba. All right, you know the drill. When I call your number, you step forward and you eat your ice cream. Understand? Number one, step forward and eat. De folka er jo skamløse livsnyttere som tillater seg det meste, liksom. Number two, step forward. Hey, no horsing around, number one. Number six, stop eating. Jeg var ikke så stresset da. Jeg visste jo at jeg ikke hadde gjort noe de kunne ta meg for. Number three, step forward. Og så var det litt kult da, å være en del av gjengen. Number four. All right, step back. Knock it off, you guys. Man kan ikke putte sånne folk i samme rom, vet du. Da går det gærent. What the? Hey, get the lights on in here. What the f***?